landsmøte. Senterpartiet jobber for best mulig tjenester nær folk i hele landet, og størst mulig handlingsrom og levende folkestyre lokalt. Da rimer det ikke med tvangssammenslåtte fylker og kommuner. Et knapt flertall i Stortinget gikk inn for tvang. Det som derimot ikke lot seg endre på, var valgkretsene til stortingsvalget der de gamle fylkesgrensene består. Her måtte det til 2/3 flertall for å endre grunnloven. Argument imot sammenslåingen av valgkretsene var at de ville bli for store. Oppland Senterparti ønsker å oppheve tvangssammenslåingen. En rådgivende folkeavstemning før man søker staten om oppløsning er klokt. Vi har minst 20 gode grunner for oppløsning, og viktigst av alt er hensynet til innbyggerne. Vi ser at avstanden mellom folkevalgte og innbyggerne øker, og fylkeskommunene sin rolle som samfunnsutvikler er svekket. I Innlandet fylkeskommune ser vi svart på hvitt at det er dyrere å la være å oppløse enn å gjøre det. Vi må løse opp. Det gir best mulig videregående skoler, bedre fylkesveier og mye, mye mer. Senterpartiet vil ha flere oppgaver til fylkene. Når Senterpartiet tar til ordet for oppløsning, er det nettopp å ta til ordet for langsiktige og gode løsninger for å ivareta fylkenes viktige oppgaver og løse fremtidens oppgaver bedre. Videregående skole og karriereveiledning får nå stadig større ansvar og oppgaver med både fullføringsrett, rekvalifisering og livslang læring. Og som utdanningspolitiker i Senterpartiet på Stortinget er jeg glad for landsmøtetalene til blant annet Marit Arnstad og Trygve Slagsvold Vedum her i dag. Jeg vil gjøre landsmøtet oppmerksomhet på forslaget i programmet 8.17, 8.26 og 8.29, og stemme imot innstillingen og gjøre 8.18 støtte innstillingen. Og landsmøtet til slutt vil jeg si, en ting, Trygve Slagsvold Vedum er vår statsministerkandidat. Yeah!